Hei, du som sykler på elsykkel. Enten du har sånn eller sånn sykkel, så trenger vi at du svarer på noen spørsmål for oss. Vi er kjempenysgjerrig på å vite hvem du er. Hvor sykler du? Hvor ofte sykler du? Når kjøpte du deg elsykkel? Hvor er du fra? Alt dette ønsker vi å vite om deg. Svar på elsyklisten. Undersøkelsen som kan gi oss svar på alt vi ønsker om norske elsyklister.